Selv om fotografyrket blir mindre og mindre, så blir det jo innholdsproduksjons- eller medieproduksjonsyrket blir jo bare større og større. Det blir mye større. Velkommen, kjære ørevenner, kjære seere, til høstens første episode av Fotopodden. I dag skal vi snakke litt om lærlingordningen, og vi har fått besøk av Tine Skjelstad fra Opplæringssenteret for visuell kommunikasjon. Ble det riktig? Ja, det ble riktig. Det har jo skjedd en del med lærlingordning og hele opplæringssystemet de siste årene. Kan ikke du ta oss gjennom systemet og prosessen, både for de som ønsker å være lærlinger, men også de som vil ha lærlinger? For det der er det mange som ikke vet hverken den ene siden eller den andre, tror jeg. Ja, det har vært en reform. Fortsettelsen av kunnskapsløftet som kom i 2007 har videreutviklet seg, og heter nå fagfornyelsen. Da har de reformert alle yrkesfag, slått sammen, delt opp, fjernet og gjort store endringer. Det er litt som nærpolitireformen, at det bare er nytale og at det egentlig ikke er... Skulle vært, kanskje, i praksis. Det har blitt mange flere skoleplasser, okay. Og vi har alt for få lærebedrifter til å dekke alle søkerne. Mm. Så det er alltid noe for alle yrkesfag generelt. Så det kan jeg snakke for en hel... Ja, for det er jo, man prøver jo å promotere yrkesfag nå, og ha en fokus på yrkesfag. Mm. For alle trenger ikke være akademikere i dette landet. Nei. Blir det flere yrkesfagstudenter? Det blir det hvis vi får nok bedrifter. Ja. Det er et etterslep, kan du si. De har reformert. Det kom nye læreplaner i 2020. Da har de forandret ikke bare mediefag og fotofag, som vi skal snakke mer om, men mange yrkesfag har opplevd store endringer. Så det man ser jevnt over, det er at man fremdeles ikke har løst problemet med at det ikke er nok lærebedrifter. Så det vil vi alltid trenge mer av. Håper jeg at det skal komme flere fagarbeidere, men nå ser vi jo de første går ut vår 2024 på de nye læreplanene. Ja, nettopp. Så, men da skal de allerede ha hatt en lærlingplass? Da har de gått i lære. Det første kullet på den nye læreplanen går ut til våren. Men har man fått plass til eleven der, eller er det noen som må sitte på skolebenken? Ja, det er mange som må sitte igjen på skolebenken. Ha visuell kommunikasjon muntlig, liksom? Ja, det er en del. Det heter det påbygg. Og det er flere enn vi skulle ønske. Ja. Ja. Jeg har ikke... Nå kom hele den innspillingen kom egentlig ganske spontant, så jeg har ikke fått lest meg opp så veldig mye på det, men det var jo en tid tilbake så var det jo ganske mye snakk om at det forsvant et direkte fotofag fra den opplæringsplanen. Kan du fortelle hva som skjedde der og hvordan det er blitt nå? Ja, det var en stor endring i tilbudstrukturen, som det heter, i yrkesfagene, der Kunnskapsdepartementet avgjorde den siste... endringer som utdanningsdirektoratet har jobbet med, over tid med å lage nye forslag, sammen med faglige råd for alle fag, som sagt. Mediefagene og gjennomgikk da en stor endring, og ble slått sammen med IT-fag på yrkesfaglig retning i videregående skole. Mm-hmm. Ja, så dette er norsk grunnskole videregående vi snakker om. Da var tidligere, sist læreplan i fotograffaget var fra 2006. Da var det en endring rundt sist fornyelse som heter kunnskapsløftet. Den har nå forandret seg enormt mye mer i denne runden. Tidligere hadde man en læreplan med veldig mange spesifikke kompetansemål som gikk direkte på det å kunne jobbe som fotograf. Og bli en god teknisk utøver av fotografyrket. Samt litt markedsføring og salg, litt ekstra man også måtte trenge da, for å kunne leve som fotograf. Mm. Det utdanningsdirektoratet la vekt på i endringen denne gangen, det var at fotografer over tid har organisert seg sånn at veldig mange driver for seg selv, selvstendig næringsdrivende,
Og det veldig få utlyste jobber man kan søke på som fotograf. For yrkesfagordningen så er det en veldig viktig komponent. De mener at når du går i videregående skole og skal ta siste praktiske del av utdanningen din, så må det komme en jobb i slutten av det løpet. Enten at du blir ansatt i lærebedriften der du har gått i lære, eller at du har en ganske høy sannsynlighet for å kunne søke på en jobb. Ja. Dette var et argument de vektla veldig sterkt når de så på fotografyrket som gruppe. Derfor ble det løftet inn. Det ble foreslått mange ganger, og det ble motarbeidet. Det ble søkt mange runder om å ikke gjøre disse endringene for fotograffaget. Det siste argumentet med at man må kunne søke jobb veier tyngre enn at man skal beskytte yrkesfagordninger for fotografer. Så fotofaget ble flyttet da inn i det nye faget under medieproduksjonsparaplyen, kan du kalle det da. Mm. Så da slo de sammen IT-medier, og så kan du gå videre i enten IT eller medieproduksjon. Og så velger du da i siste skanse når du skal ut i lære, så velger du å søke innholdsproduksjon, der foto, video og lyd ligger som verktøy. Ok. Og dette faget ligger parallelt med mediedesign og medieteknikk. Og da skal du ut i verden, og da kan du gå ut, eller ut i en lærlingebedrift, og da kan du jobbe med enten foto, eller video, eller lyd, eller alle. Eller alle. Ja. Ja, og du må ikke spesialisere deg, men du må heller ikke kunne alle. Det er veldig stor frihet til å velge. Så du skal kunne gå inn i en bedrift som driver med praktisk medieproduksjon og bruke ett eller flere av disse verktøyene. Men er det en valgfrihet for eleven eller for bedriften? Altså, for begge. Hvis du er en bedrift som kun... Hvis det mangler plasser, så er det vel ikke en valgfrihet for eleven. Da må man vel eleven ta det han får, Monica? Jo, ja, det kan du si. Det gjelder jo lærefag generelt. Når vi alltid har mindre bedrifter, altså færre bedrifter enn antall søkere, så er det ikke en reell valgfrihet for søkerne. De må ofte ta det de får. Mm. Vi sender jo våre søkere på masse intervjuer hit og dit, og på kryss og tvers, og prøver å få en god match. Og det får vi til i høy grad. Men det er veldig forskjellige måter å løse det på. Er disse plassene begrenset til fylke, eller kan du sende noen til andre siden av landet? Du kan sende noen til andre siden av landet. Mm. Det er ingen problem. Vi jobber over hele landet. Vi har bedrifter i flere fylker, og så, ja, det finnes jo, altså alle fylkeskommuner jobber med rekruttering, noen aktivt, noen bare obligatorisk, kan man si. Og så har du opplæringskontorene i tillegg, som er rundt omkring i alle fylker. Mm. Og noen er tverrfaglige, og noen jobber med spesifikke fag. Nå vet jeg at det er ikke du som har hverken lagd loven eller opplæringsloven, og ikke vet om du er fri til å si hva du vil, men når du sier at det at man kan bli tilbudt en jobb etter endt utdanningsløp er veldig avgjørende, hvordan blir det? Man har jo masse kunstfag og sånne ting, for eksempel. Det er jo ingen som får jobb, blir ansatt innen kunst, men der er det da helt greit tydeligvis å ikke... Nei, for de ligger ikke under yrkesfag. Det ligger ikke under yrkesfag, nei. Og det er den store forskjellen. Selvfølgelig, ja. Fordi at i noen yrker så har du visse sertifiseringer som er enkel å måle. Mm. La oss si en elektriker må være sertifisert i sånn og sånn og sånn. Mm. Hvis ikke, så står du ikke. Og de er veldig enkle målekriterier. Mediefagene er mye mer flytende. Mm. Så der er det jo mer et sånn skjønnsspørsmål. Om fotografi, hvor det hørte hjemme, var jo et spørsmål i første omgang. De var i tvil om det, hvilken faggruppe de hørte inn under. Og så har det landet under mediefag. Ja. Og godt er det den nærmeste gruppen fag fotograferne kan tilhøre i yrkesfagene. Ja. Kunstfag får ikke yrkesfagstatus, uansett. Nei, nettopp. Nei, og selv om de fleste fotografer kanskje ønsker å jobbe med fotokunst, så er det jo de færreste som faktisk gjør det, annet enn på hobbybasis. Mm. For det går jo ikke an å leve av fotokunst. Veldig få som gjør det. Noen, veldig få. Ja, noen kan tjene litt på det, men de fleste tar jo bilder av posesupper og forretningsportretter, firmaportretter, ved siden av. Ja. Så vi hadde jo Morten Krogvold her, og han lever jo ikke av å bare selge bilder. Nei. Og hvis ikke han kan leve av å selge bilder, og må drive med workshops på si og ting,
så det ikke så lett å leve av kunstfoto. Altså. Det nok ikke det Nei. I Norge I dag. Det, kan det være noe av grunnen til den endringen også? At departementet har ikke tro på at man kan leve av Ja, det ikke en uttalt årsak, Nei. Men det jo nevnt. De har jo en plikt til å undersøke om det livsgrunnlag for alle yrkesgrupper de utdanner unge mennesker til I offentlig norsk utdanning. Ja. Privatskoler jo et annet anliggende, for da det jo mer valg og penger. Og offentlig utdanning må ha en viss tyngde når det gjelder sikkerhet I hvor mange fagarbeidere de utdanner I de forskjellige fagene. Ja. Så jobber de utifra estimater på hva de analyserer seg frem til at samfunnet trenger, Og så lener de seg veldig på de faglige rådene. Og her har vi jo et faglig råd for mediefag som ble slått sammen med IT-bransjen, og de hadde jo, så vidt jeg har forstått, ganske ville diskusjoner de første årene, fordi at det var to forskjellige, veldig forskjellige bransjer som ble satt sammen. Mm. Det for også det at det en del markedsføring og salg inni det der, tyder jo på at man egentlig skal drive litt for seg selv, at man kanskje ikke skal være ansatt. Ja. For du ansatt, så trenger du ikke drive så mye med markedsføring og salg. Ja. Men det jo helt avgjørende. Hvis du skal drive for deg selv. Absolutt. Så, kan du si litt om hvis en bedrift kunne tenke seg en lærling? Mm. Hvilke krav stilles, og hva skal de gjøre, og hvordan fungerer det I praksis? De må kunne vise til at de har et visst antall års drift, at de har en viss produksjon. Så hvis man et veldig lite foretak, et enkeltmannsforetak, eller en fotograf, som jobber alene, så må du kunne vise til at du har jobbet fulltid I minimum 5-6 år. Mm. Og dette med, da sender du inn dokumentasjon til fylkeskommunen I denne søknadsprosessen. Da søker vi ofte for våre bedrifter. Så det har vi nå. Vi har flere enkeltpersonsforetak eller små AS som har lærling. For læringplassen skal egentlig være fulltid, skal det? Eller, ja, den skal det være fulltid. En skole et fulltid, ja. Mm. Det en kombinasjon av utdanning og jobb. Ja. Du på en måte en ressurs innenfor bedriften, men du kommer inn ganske blank. Mm. Du har jo ikke grundig opplæring fra skola. Du har jo en generell innføring I mediefag fra skola, og så skal du hoppe I det da. Og mange får sjokk. Så det en bratt læringskurve. Men så ser jeg også at I løpet av det første halvåret så blir veldig mange av de veldig flinke. Ja. Så plutselig, så noen står liksom I en filmbedrift og rigger lysutstyr for store filmproduksjoner og har det som sitt spesialområde. Ja. Noen jobber hos fotografer og gjør mye forfallende redigering for å komme seg inn I det og sånn. Og så får de ta bilder etter hvert. Noen jobber med sosiale medier og tar egne opptak, små videosnutter og sånn, til ganske store norske bedrifter. Ja. Så det veldig stort spenn I det du kan drive med. Hva kreves av oppfølging fra bedriften? Bedriften må vise at de følger læreplanen. At de har, det en læreplan som skrevet ganske generelt. Årsaken til det også for å få flere bedrifter til å kjenne seg igjen at det ikke skal bli en sånn veldig høy terskel for at, oi, nei, dette tror ikke jeg kan levere, dette kan jeg ikke nok om og det blir så mange krav så den veldig generell nå du må kunne lære opp en ung person I å utføre en form for prosjekt og ha kunnskap nok til å gjennomføre et arbeid I foto, video eller lyd Ja. Det vil jo si å kanskje være med på en type produksjon som dette, en podcast-episode, der lærlingen har sin spesifikke rolle, og kan også si noe om deres rolle I det, og har innsikt I. Hos en fotograf så ville det vært da det kanskje viktig å være til stede I studio. Få med seg rutiner og hvordan ting foregår, hvordan får man inn kundene og behandler de. Mye av dette rundt det å ta bilder, handler jo veldig mye om kundebehandling, planlegging, rigging og ja, lys og teknisk utstyr. Så det mange flere sider enn det å bare ta bilder. Ja, det gjort på 125-delsekund, så det jo ja, det den del av jobben. Minste delen av jobben. Mm. Hvor mye koster det å ha en lærling? Du må betale lærlingen lønn. Det varierer veldig hvor mye lønn de får. Det ikke lovbestemt hvor mye de skal ha I lønn, men hos oss I vårt kontor så anbefaler vi å følge tariff
för den branschen du tillhör. Nu har inte fotografen tariffavtalet. Video, lyd. Ja, alltså filmstudenten har ju tariff under Creo. Så vi prøver å finne nærmeste forbund og se, og mediegrafikere, tidligere mediegrafikere som nå går mediedesign, de følger jo Grafil sine anbefalinger, for eksempel. Så der prøver vi også å utvise skjønn da. Men tariff, går... vil jeg si tariff for en vanlig ansatt, eller tariff for lærling? Eller? For en lærling. For en lærling, ja. Og da deler du den, du skal ha en fagarbeiderlønn fordelt på 2 år. Så det blir i prinsippet 50%. Ja. Men det mange lager et trappesystem. Mm. At de begynner liksom nesten på scratch, og så stiger de i lønn hvert kvartal, kanskje. Mm. Noen kjører fast lønn hele veien, og da kjører de cirka 50% av det en fagarbeider koster, ikke det sjefen selv koster. I teorien så kan du utbytte dette her, utnytte dette her ordentlig, og så betale en 14,50 kroner i timen, og så... Noen, vi har sett det. Ja. Det anbefaler vi ikke, for det er sosial dumping, rett og slett. Så vi prøver å holde oss, altså våre medlemsbedrifter får klare retningslinjer til at man må holde seg over så og så mye, og det opplever vi at de aller fleste forstår. Ja. Ja. Så, det, så det er ikke gratis arbeid for de som trenger en... Det er ikke gratis arbeid. Nei. Alle som er i jobb i Norge skal ha lønn for det, men man er, som lærling så er det like viktig å forklare lærlingen at du krever en del. Bedriften bruker mye ressurser, tid og krefter og penger på å ha det her. Mm. Sånn at du kan ikke, derfor kan ikke du få full lønn. Mm. Du leverer ikke nok per i dag. Nei. Selv om du føler deg flink og bedre enn du var når du kom, så er det enda en stund til at du produserer nok til at bedriften tjener penger på det å ha det her. Mm. Det er en del av utdanningen din. Så det er en tosidig affære. Så derfor har man vel landet på 50%. Ja, og mange er jo unge og bor kanskje hjemme, og har ikke samme behovet for høylønn heller. Nei, de fleste velger jo å bo hjemme. For vi andre, når vi tar utdannelse, så må vi jo betale for den utdannelsen. Vi får jo ikke noe penger for det. Nei. Så mange bor hjemme, og så er det jo borteboerstipend. Det er veldig lavt i Norge da. Men du har også rett til å søke om studielån som lærling. Ja. Så hvis du ender opp med å flytte, det er det jo mange som gjør. Så tar noen opp studielån i tillegg for å klare seg, eller så får også mange frihet til å ta egne oppdrag ved siden av lærlingestillingen sin. Ja, nettopp. Ja. Så vi ser jo at det oppfordrer mange lærebedrifter til, at ja, gå ut og prøv deg i verden. Du. Er det stort sett ungdom 17, 18, 19 år, eller ser man at det er voksne som vil ha et papir? Vi har begge delene. Vi har absolutt flest unge i videregående. Da går de ut etter VG2, så søker de seg inn i lærer på tredjeåret. Ja. Så tredjeåret er praksis, og da er det over 2 år. Så du får en VG3 og en VG4, egentlig. Ja. Det er læretida. Og så får vi veldig mange henvendelser fra kanskje folk som er litt sånn, søker litt og ikke vet helt, har ikke landet der de vil, og lurer veldig på om det kunne være noe for dem. Mm. Og da ser vi at lønnen ofte blir for lav. Fordi at man har blitt eldre og har kostnader. Ja. Så da må man være klar over at man får lærlingelønn. Og noen bedrifter betaler jo høy lærlingelønn. Mye høyere enn anbefalt. Ja, så kommer det kanskje an på kompetansen din. Hvor du havner. For hvis du har jobbet med det, men trenger papir, så kan du yte mer også enn... Ja. Ja, og der har vi jo store bedrifter i Oslo som har kontaktet oss. Også sagt, vi har en ansatt som egentlig burde hatt papiret på alt. Hun kan man få til det på et vis. Mm. Og da heter det fagbrev på jobb. Ja, akkurat. Så da tar du bare fagbrevet mens du gjør den vanlige jobben du gjør ellers. Mm. Hvis man er elev og vil havne inn i dette her, hvordan er saksgangen der? Da har du forhåpentligvis fått vite litt på skolen at, hva du kan gjøre. Den vanlige gangen i det er at du søker informasjonsteknologi og medieproduksjon for å kunne gå inn i mediefagene. Da går du det første året, og så velger du deg videre på medieproduksjon andre året. Og tredje året kan du velge innholdsprodusent, mediedesign eller medieteknikk. Det er de tre. Og der er det mange overlapp. Ja. Så du har en fotograf kan i noen tilfeller også ligge under medieteknikk.
For medieteknikk, det da mer altså hele tekniske biten, rigge lys, rigge lyd. Ja. Det tenkt som et riggefag. Ja. Mest for sal og scene, kanskje, ja. Og events, konferanser. Men det strekker seg såpass langt ut i det praktiske at det også vil kunne favne filmbransjen og en del fotografer som jobber veldig i store tekniske produksjoner. Ja, nettopp. Ja. Og så hadde du Mediedesign, som da de gamle grafikerne, og pluss pluss, der kommer det jo mye IT inn, naturlig nok, mye 3D og ting som har utviklet seg der, så det er jo også et fag som har endret seg mye. Og så har du innholdsproduksjon. Ja, og det er der du har de... Der har du foto. Foto-video-lyd. Som verktøy, foto-video-lyd. Ja. Ja. Og i de fleste tilfeller så vil vel kanskje mange ha alle de tre nå? Ja. Mange vil det. Vi har jo store bedrifter som er medieproduksjonsbedrifter, som gjør alt fra A til Å innenfor medieproduksjon. Mm. Og jeg ser jo bare det man gjør på vanlige kontorer i dag, så skal man produsere ganske mye medieinnhold på mange måter for å nå ut i markedsføring og informasjonskampanjer, men også intern kommunikasjon. Det er... Disse verktøyene brukes på mange flere områder enn tidligere. Mm. Ja. Så noen vil ha alle. Ja. Ja, vi ser jo hos oss også at det er jo mange som bedrifter som ikke setter ut så mange tjenester lenger, men vil lage dem selv. Ja. Så etter hvert så er jo alle bedrifter av en viss størrelse, de trenger jo folk som kan lage innhold. Absolutt. Medieinnhold. Mm. Så det er jo sånn sett en voksende, selv om fotografyrket blir mindre og mindre, så blir det jo... innholdsproduksjons- eller medieproduksjonsyrke blir jo bare større og større. Det blir mye større. Mm. Og fotografdelen av det forandrer seg kanskje bare mer enn at det blir mindre, tenker jeg. Ja. For det tas jo bilder over en lav sko. Ja. Det vet vi jo. Mm. Mer enn noensinne. Men det er påkrevet at du skal kunne litt mer, og så kan man diskutere veldig mye om forringelse av kvalitet i arbeidet, at du da bruker opp tid og energi på videoproduksjon når du egentlig har mer enn nok med å få tatt ordentlig god kvalitet på bildene dine. Så ikke sant? Det er en sånn... Jeg tror man har solgt ut kvaliteten litt for måten samfunnet opererer på for tiden. At kommunikasjon har kanskje overkjørt kvalitet. Ja, så har man jo alltid en sånn vurdering, hva er bra nok? Hva er bra nok, absolutt. For en kommersiell bedrift kan ikke alltid lage det perfekte. Nei, og jeg tror folk slår seg til ro med at mye er bra nok. Ja, og bildet man ser nå er jo stort sett tatt av amatører med mobiltelefon. Ja. Og da trenger du ikke legge deg så veldig høyt over det for å skille deg ut. Mens før, når de fleste bilder var tatt av profesjonelle fotografer med dyrt utstyr, så skulle det også mye mer til å skille seg ut. Så sånn sett så er det kanskje blitt enklere, men flere om beinet da. Absolutt, det er flere om beina, men jeg ser også en sånn tendens til at de yngre kanskje, som har vokst opp med telefon, og de kunne Photoshop før de tok bilder, rett og slett. Før de kunne gå? Ja, nesten fra de kunne gå. Men de har jobbet seg litt sånn motsatt vei. Vi sto jo i mørkerom og surra og sånn, og så fikk vi datamaskiner etter hvert. Og så, ikke sant? De har gjort motsatt. De hadde datamaskiner hjemme, og så fikk de kamera. Men mange av de har en veldig analog interesse igjen. Ja. Så de har liksom også, jeg tror kanskje at interessen for det litt nye, det utvide horisonten, den vil alltid være der, ene eller andre veien. Og så handler det jo mest kanskje om at man som fotograf står i det at man kan ta på seg noe mer endring, noe video. Noe større produksjoner, noe teksting, ikke sant, og lyd og større produksjoner, men at man samtidig fortsetter å ta bilder. Mm. Men jeg tror markedet har jo kanskje forandret seg der. Ser du forskjell på de som søker seg til foto og de som søker seg til video, for eksempel? Altså video er jo ganske inn i tida, mens foto på mange måter føles litt ut, og dermed så er det kanskje, ser jeg for meg at de er mer dedikerte eller mer spesifikt opptatt av en ting, de som søker seg til foto? Ja, nesten alle som søkte seg til foto, har foreldre eller slektinger som er spesielt interessert. Ja. Ja. Som har fått det litt inn med morsmelka, kanskje. Mm. Ja, de fikk et kamera når de var 6 år eller 10 år. Eller.
Jevnt over så jobber skolen mye med film. Kanskje for mye. Altså, det er liksom film som er greia for alle plutselig. Så jeg tenker at du vil plutselig få en overvekt den veien også. Om noen få år. Så kan alle film, ikke sant? Litt ja, film. Men jeg ser jo... Så det er noe med å fordele det litt. På noe, altså at man kan ha en paraply, og så er det lov å fordype seg litt. Mm. Det er lov å bli god på en av de tingene som ikke alle de andre driver med. Ja. Men det handler jo om å selge og tjene penger på det. Det er klart det å finne seg i nisje. Mm. Men jeg ser jo også selv, så har jeg jobbet i 18 år med å skrive. Mm. Men det blir jo mer og mer interessant med video. Mm. Og fordi ungdommen, de leser ikke så mye. De ser heller en video. Ja. Hvis jeg vil finne informasjon, så vil jeg ha en tekst, for da kan jeg skumme gjennom den. Mm. Eller søke i den. Mens ungdommen vil ha en video. Så de slipper å, jeg vet ikke. Men, så det er jo litt den veien det går. Mm. Så det du sier er at det er fortsatt et fotofag, det er et videofag, og du kan velge det ene, eller du kan velge det andre, eller du kan blande det. Ja, det heter innholdsproduksjon, ja. Og ikke sånn. Altså det får vi ikke forandre på. Men du, det er jo også et sånn første steg på den veien. Mhm. Så om man har innholdsproduksjon som yrkesfag i bånd, så kan man gå ut og jobbe seg videre mot å bli fotograf. Ja. Du kan gå og lære hos fotograf, eller du kan gå og lære i en filmbedrift. Og du kan utvikle deg til å bli film, altså kameratekniker eller regissør. Ikke sant? Det er jo mange veier videre, men det skal ta mange år. Ja. Så det de har gjort, de har på en måte flyttet spesialiseringen lengre frem i horisonten. Ja. I alt, ja, hvis man ser på det som helhet, så handler det jo mest om hvordan bedrift du havner i, og går og lærer det. Ja. For det vil være avgjørende for hva du driver med de to årene. Mm. Mm. Er det formelle utdanningsløpet slutt når du da har det fagbrevet, eller kan du ta en høyere utdanning innen dette her som påbygning? Du kan gå videre med mesterbrev i fotografi enn så lenge. Der er det ikke avgjort hva som skjer med mesterbrevet nå når fotoet er lagt inn under innhold. Jeg har ikke hørt at det kommer et mesterbrev i innholdsproduksjon. Så det blir en annen form. Det de sier er at den nye loven legger til rette for at du skal kunne ta flere fagbrev. La oss si at medieteknikk og innholdsproduksjon overlapper såpass mye i din bedrift, at du like så godt kunne tatt begge. Mm. For det er snakk om en uke ekstra med en prøve. Ja. Så får du to fagbrev. Ja. Gangen videre er jo en mulighet å søke fagskole. I Norge har vi bare privat fagskole på fotofronten. Oslo kommune... På video... På video så jobber de med å opprette en medieteknikk-fagskole. Den linja tror jeg blir mye mer rigging enn film. Ja. Filmarbeiderne i Norge har jo tradisjon for å reise ut. Mm. Og de tar det i Danmark, eller Barcelona, eller Paris, ja. Eller rundt omkring England. Og så kommer de hjem med en bachelor, ofte. Ja. Og der ser jeg ingen... nye fagskoleløp på trappene. Som jeg vet om, hvertfall. Ikke det litt rart? For da kan det jo se ut som det er et behov for noe. Absolutt. Hæ? Jeg ser jo den medieteknikk-linja som de håper på å få opprettet. Den er liksom helt på trappene. Og kommer neste år hvis det blir vedtatt. Jeg ser jo absolutt et behov for en filmfagskole der. Mm. I Norge har du jo fagskole i Trondheim. Det er den eneste i fotoen. Ja, og så har du filmskole på Lillehammer. Ja, det har du jo. Ja. Men det er jo også tilbake til bachelor. Ja. Mm. Nå er det kanskje ikke jobben din å svare på dette spørsmålet, men hvor mye er det fagbrevet verdt i forhold til, altså sammenlignet med å kunne vise til ting du har lagd? Altså hvis du ikke tar den utdannelsen, men lager ting på egen hånd for deg selv, eller fordi noen har bedt deg om det, og kan vise til det? Jeg vil si at det er... to sider av det svaret. Jeg er veldig for at man har papirer på noe man har fullført i samfunnet generelt. Mm. Fordi om 10 år så kan det hende at du skal gjøre mer. Ta mer utdanning, søk på en høyere stilling i noe annet, i en annen bransje.
papirer vil være avgjørende for om du kommer inn på ting i fremtiden. Så jeg vil alltid si at et fagbrev i seg selv har en verdi som en sten, en grunnleggende sten i et større perspektiv. Men i bransjen for å få seg jobb, så må du vise til arbeidet. Mm. Allerede når du søker læreplass på tredje året, så spør vi om å få portofolie, selv om de aldri har laget det. Mm. Nei, da må du prøve å sette sammen det du har. Mm. For det eneste måten å få bedrifter interessert på, det er å ha noe å vise til. Mm. Så arbeid, uansett hva du har drevet med, må du vise til godt arbeid. Mm. Ja, for da vi ansatte vår fantastiske produsent og tekniker, Thomas, her, så han hadde helt sikkert masse papirer på ting, men jeg kan ikke huske det. Vi så jo på hva han hadde gjort, hva han likte å gjøre, og at han var en trivelig kar. Ja. For det var jo det som betydde noe egentlig. Ja, det betyr også noe. Men hvis du skal se som arbeidsgiver da, gjennom 10 søkere, enten for å ta det inn som lærling, men også som fagarbeider, så er det veldig få som bruker tid på det før de ser, oi, se der ja, det var interessant. Og så begynner de å se på personen. Mm. Så hvis du ser bare personen uten arbeid, så opplever jeg at interessen er litt lavere. Ja. Den vekker på en måte. Vekker interessen til hvorfor skal jeg gidde å se nærmere på det. Ja, og i det offentlige så har de vel krav om å se på utdannelse også? Ja, der er det jo mye mer papir basert da. Mm. Der har ikke portofolien så mye å si. Nei. Men ja, hvis du skal ut. Så det er i hvert fall ikke noe ulempe, og får du litt lønn under utdanning, så er jo ikke det heller noe ulempe. Nei, det er veldig. Sånn sett så er det jo en fordel. Mm. Ja. Er det noe vi burde ta opp i denne forbindelse som vi ikke har spurt noe om, eller gravd, eller du ikke har sagt noe? Det er det helt sikkert. Jeg tenker mye på at det er synd at vi ikke har nok bedrifter til å dekke over antallet søkere. Så jo flere bedrifter som lurer på dette eller er interessert, så er det mange veier til å bli lærebedrift. Det er ikke bare gjennom oss. Vi driver med dette og har, ja, jeg tror vi har over 200 lærlinger ute i år. Så vi har stort spenn. Men det er mange andre måter å bli lærebedrift på. Man kan også være selvstendig. Så det viktigste er at vi får flere bedrifter i gang. Ja, hvor henvender de seg? Fylkeskommunen, der du bor. Fylkeskommunen, der du bor. Mm. Eller opplæringssenteret. Ja, de kan hjelpe deg videre der. Ja. Det jeg opplever er jo at de har nok ikke så mange bedrifter. Så det blir jo gjerne ofte de blir sendt videre til opplæringskontoret og kanskje til oss, som uansett tar de videre. Men det er viktig at man bare sprer muligheten for å være lærebedrift generelt. Mm. For det er mange unge mennesker som er flinke, som bare sitter og venter, og så får de ikke plass. Og så er de jo ivrige og interessert, og er ikke blitt gamle og satt i gamle rutiner og alt mulig. De er jo et oppkomme av gode ideer og nye innspill ofte. De er det, og de har, noen av de går jo rundt med både videokamera og om det skal være et analogt gammelt kamera fra, de arvet fra foreldrene sine. Det er veldig stor spredning i hva de gjør. Men mange av disse springer rundt og gjør dette på fritida, sånn som mange fotointeresserte vi kjenner også holdt det på. Ja. Så det er om å gjøre å få ta tak i disse, for de blir kjempeflinke. Og de er jo per definisjon kreative mennesker. Ja. Det er jo derfor de er der. Ja. Så sånn sett så er det jo helt fantastisk. Mm. Og hvis du vurderer at, om du trenger noe sånt, så er det jo, du får jo inn noen på å si, prøvetid for en ganske rimelig penge. Ja. Og er det som du ønsker, så har du en ansatt som allerede kan systemene. Og blir det ikke sånn, så er det slutt etter 2 år. Du har også mulighet til å prøve det ut før du sier ja. Ja, ok. Det kom jeg på når du sa det. Ja, hvordan fungerer det? Da kontakter du fylkeskommunen eller oss, men du kan også kontakte skolen direkte. Mm-hmm. Og si at du er interessert i å bli lærebedrift. Jeg har en praksisplass. Og da tar du inn en andreårselev. Mm. Kanskje en dag i uka, kanskje en uke sammenhengende, bare for å bli kjent med vedkommende. Ja, nettopp. Så da heter det en vanlig praksisplass. Ja, så da gjør de et prosjekt. Det er de skolene som organiserer det. Mange yrkesfaglærere som jobber med å få flest mulig elever ut i praksis. Ja.
Så det jo prosjekt, eller bare heng. Kan du hjelpe meg med det? Kan du holde den? Kan du være assistent? Mm. Så gi enkle oppgaver, sånn at de får se hvordan du jobber. Og, ja. Det krav om arbeidstid? Altså, det sånn type 8-4? Eller kan du si, her må du forvente helgearbeid og kveldsarbeid, for det da ting foregår? Det er naturlig nok så gjenspeiler det, hva man skal si. De store mediebedriftene som har kontortid, har store kontorbygg, holder seg ofte til kontortid. Mm. Mens de mindre, som kjører ut på oppdrag, pakker baggen og gjør sånn som mange av deres... Ja. Så kan du ikke akkurat forvente å ikke jobbe på helger og kvelder? Nei. NRK har jo en veldig todelt måte å jobbe på. De har veldig mange administrativt eller kontoransatte også. Mm. Så der kan du få kontortid. Ja. Men du, også når du er ute på opptak da, så er du jo på opptak til slutt. Ja. Så da må du være forberedt på å kunne stille opp en lørdag. Eller... Men det står som regel avklart i kontraktene deres. Da, da skriver man en vanlig arbeidsavtale. Ja. Så står det avspasering mot overtid. Ikke sant? Man skal ha en vanlig kontrakt som en vanlig ansatt har. Ja, du får en vanlig arbeidsavtale. Ja. Og man forholder seg da til arbeidsmiljøloven og opplæringsloven. Ja. Tusen takk til deg, Tine. Tusen takk til alle som så og hørte på, og vi er tilbake om en uke.